Velkommen tilbake til TV Telemark. I dag vi har forflyttet oss til Porsgrunn og en ny butikk, Zoo Comics. Og da kan du kanskje gjette til hva det handler om. Det handler om tegneserier, blant annet, Jan-Erik. Det stemmer. Alt mulig. Tegneserier, amerikanske og norske. Du har samlet deg i mange år. Noen hundre år, ja. Det har blitt en følelse som det i hvert fall. Har du oversikt over hvor mye du har nå? Akkurat nå så har jeg ikke det. Det er i hvert fall rundt 20-30 000 blader. 20-30 000? Ja. Kanskje mer. Var det derfor du måtte starte butikk? Ja, det får ikke plass hjemme med meg selv, så det er greit å få det inn i lokalet. Og så er det greit å dele med andre. Mm. Og så åpner du butikken, nå er det på lørdagen? Ja da, ja. Det stemmer. Du har egentlig fått det veldig fint her allerede. Ja, det begynner å bli bra nå. Så vi kan si at butikken den ligger på Vestsida, kjører Drangedalsveien bort fra PP-senteret, så ligger den i den gamle tippekiosken. Ja, det stemmer. Og så kan du fortelle litt om utvalget ditt. Ja da. Fine godbiten. Godbiten? Ja, godbiten min er vel egentlig Donald Duck nummer 1, den amerikanske, første utgivelse. Aller første Donald Duck. I egen serie, selvfølgelig. Ja. Den koster nok noen kroner, hvis du skal ha tak i den. Så selger du den? Nei, dessverre. Nei. Hva hadde den kostet da, hvis du hadde solgt den? Jeg tror rundt 60-70 000 kroner. 60-70 000 kroner? Skal du ha bikkje liggende og passe på her, eller? Nei, den skal ikke være inne i lokalet. Nei, smart. Bare i åpningsdagen så skal jeg ha den i safe. Ja. Når det gjelder tegneserier, det er jo mange som har liggende ting i skuffer, og er det noen verdier i det? Det er det. Det er mange som ikke vet at det er mye verdier. Mange som hiver blader som har vært kanskje et par tusen kroner. Gjerne eldre ting, så ta vare på ting fra 60-70-tallet, det er det verdi på. Hva er det som er mest verdifullt da? I norskt? Ja. Det er vel Knoll og Tott, sånn julehefter. De aller første der er ganske dyre. Det er det mange som har liggende på loftet og finner frem hvert jul. Så det betyr at det er penger i det? Ja, det er mye penger. Ja. Kan vi ta en runde og se her? Kan fortelle oss litt om utvalget ditt? Her sånn så har vi barneavdelingen da. Litt sånn for de små. Mye Donald Duck, amerikansk, Don Rosa tegninger og litt andre ting som vi kjenner igjen da, som Disney. Så kan vi gå over hit da, så har vi Batman, Superman, de vanlige heltene, ikke sant, som vi kjenner til. Her er litt mer sært, litt sånn spesielle. Hva er det du liker best da? Er det sære? Nei, egentlig ikke. Jeg liker egentlig det meste. Det spørs også en historie der, så det synes jeg er moro. Superhelter? Ja, superhelter, og det kan være alt mulig egentlig. Hva er din superhelt? Det er Spider-Man selvfølgelig. Spider-Man, ja. Kan du vise oss en Spider-Man-serie, eller har du ikke de her? Jo da, det har jeg. Ja. Faktisk her har vi en Spider-Man. Spider-Man-bok, faktisk. Ja. Ja. Samlealbum heter det. Ja, det heter det. Mm. Og hva måtte man betale hvis man skulle hatt noe sånt som det der? Hvis du skulle hatt den her, så koster den 300 kroner. 300 kroner. Mm. Du har både brukt og nytt? Mest nytt i amerikansk, men selvfølgelig, de eldre tegneseriene er jo brukt, blir betegnet som brukt da. Mm. Er det mange nok tegneseriefantaster i Grenland til at dette her blir god butikk, tror du? De har meg, så... Neida, det er veldig mange som har spurt etter butikk, og nå får vi åpne da, så... Jeg håper det kommer folk. Og så får du litt bedre plass hjemme? Det er det første pri. Ja, det er det? Ja, ja, ja. Du er ikke så nøye med butikken, bare nei, fikk plass til TV-en. Få plass til meg selv. Ja. Mm. Da får jeg ønske lykke til. Takk, takk. Og så åpner altså butikken på lørdag. Vi skal ha ærlig talt ganske snart, men aller først skal du få været og siste nytt fra TV-en.